Ja, jeg heter Yngve Larsen og er fisker fra Andenes, og har vært engasjert i en årrekke både i Fiskarlaget og i Folkeaksjonen. Mitt forhold til havet det er at jeg bor nærmest i fjæra, og det har jeg gjort i hele mitt liv. Familien min, både på mor- og farssida, har vært tilknyttet havet med både å være fiskere og fiskekjøpere, og det har de vært i generasjoner. Og i min barndom så var jo mye av oppveksten, det var jo på kaien, det var i fjæra, vi lekte på holma og bygde kanoer og har nå hatt et nært forhold til havet hele veien. Mitt forhold til dette engasjementet vedrørende åpning for oljeaktivitet utenfor OVC, det kom først veldig sånn snikende. Jeg har jo aldri vært engasjert i hverken politiske eller organisatoriske sammenhenger før denne saken ble aktuell. Og da var jo jeg rundt 40 år. Og til å begynne med så tenkte jeg vel kanskje ikke så mye over dette her. Vi har jo hatt en sånn diskusjon på 80-tallet også, som det aldri ble noe av. Men så har jeg jo vært fisker også i Nordsjøen på trålere. Jeg har jo vært og trålet i sikksakk mellom disse plattformene. Jeg har jo hørt hva de her vestlandsfiskerne i alle år har sagt om hvordan oljeaktivitetene hadde påvirket deres virke i Nordsjøen, og også påvirket fiskebestandene negativt. Så etter hvert så begynte jeg jo å reflektere litt over det som var i ferd med å skulle skje, og ble jo også påvirket av noen som hadde nå begynt å skrive innlegg i aviser. I 2007 så skulle de komme opp hit og drive med det de kaller for geologiske undersøkelser, som de så fint kaller det for. I realiteten så var det jo oljerelaterte aktiviteter i form av seismikk. Og akkurat den samme seismikken som jeg selv også hadde erfart i Nordsjøen. Og med en visshet om at dette medførte dramatisk reduksjon i fangstene. Og i forkant av denne her undersøkelsen, et par måneder før, så inviterte Oljedirektoratet til et informasjonsmøte her på Andenes. Og så gikk jeg på det der møtet og skulle høre hva de hadde å berette. Og det var et møte som gjorde at jeg bråvåkna. Vi ble forespeilet ting som jeg på det tidspunktet fant ut ikke hang på greip. Og fra da av så begynte jeg å engasjere meg aktivt. Det første jeg gjorde, det var jo å sette meg ned og lese meg opp på ting, skrive noen innlegg og så videre. Men så fant jeg jo fort ut at å skulle være en sånn slags enslig engasjert fisker, det var en tapt sak. Så da begynte jo jeg å se meg om hvordan fellesskap jeg kunne føre engasjementet mitt videre gjennom. Og da var jo et fiskarlag en naturlig kall det alliansepartner å vurdere. Så meldte jeg meg jo inn der, og så meldte jeg meg jo etter hvert inn i Folkeaksjonen. Det var jo noe som var litt perifert for meg.
til å begynne med. Men etter hvert så fikk jeg jo også kjennskap til at det var en aksjon, eller det var to, det var Lofoten og Vesterålen var to forskjellige organisasjoner med samme mål. Så begynte jeg å engasjere meg der, og så har det nå bare tullet på seg. Man har nå vært med på møter og forskjellige, og har hatt en veldig bratt læringskurve oppi alt. Til å begynne med så var jeg jo veldig utålmodig. Samtidig som man fikk mer kunnskap om ting, man fikk innsikt, og etter hvert også erfaring om disse her lovnadene og disse her forsikringene fra oljelobbyen og petrovennlige politikere. Det var jo ord som var helt uten innhold. Vi var på havet og erfarte noe helt annet enn det som vi ble fortalt av politikere og oljelobby. Og det til tross for at vi gjentatte ganger var på møter, var i media, overalt, og fortalte om vår erfaring. Så var det noen politikere og oljelobby som visste mye bedre om vår hverdag enn vi selv erfarte. Jeg tror vi vant kampen fordi at vi klarte å forene oss i folkeaksjon. At vi klarte å forene fiskere, kompetansemiljøene til fiskerne. Vi klarte å forene miljøorganisasjoner. Her vil jeg veldig sterkt fremheve NU, Natur og Ungdom. Og så klarte vi også å få med oss lokalbefolkningen i en felles paraply, kall det organisasjon. Og så klarte vi å møte både oljelobbyen og de her petrovennlige politikerne på den samme banen, og med de samme argumentene som de selv brukte for å fremme åpning for oljeaktiviteter. Jeg var veldig redd for at hvis fiskerorganisasjonene alene skulle ha ført den kampen, så ville det ha blitt liksom oss fiskere mot resten av Norge. Det var spesielle interesser for oss som ikke gavnet fellesskapet, som ble brukt imot oss som argument. Og det var jeg også redd for ville bli samme resultat hvis kun miljøorganisasjoner skulle fremme kampen mot åpninger utenfor her. De ville bli forsøkt stigmatisert akkurat sånn som vi ser i andre sammenhenger, uten at jeg skal gå mer inn på det. Men gjennom folkeaksjonen så klarte vi å fremme både miljøargument, og vi klarte også å fremme samfunnsøkonomiske argument. Og sette opp tallene som oljelobbyen kom med verdiskaping og ringvirkninger, opp imot reelle verdiskaping og ringvirkninger som ble truet av denne aktiviteten. Blant annet et argument som jeg kan vise til, jo, de kom jo og fortalte hvor mye verdier de skulle skape her. Og den mest reelle verdiskapingen som de kom med, den utgjorde ca. 7-8 milliarder kroner i netto til staten i 20 år. Det utgjorde da mindre enn tobakksavgiftene som staten tok inn. Og det utgjorde en tredjedel av det disse områdene reproduserer av verdier hvert år til den norske fiskerinæringen. Og det var en reproduksjon som ble truet av oljeaktiviteter.
Og så tror jeg det at med det brede engasjementet og med den brede argumentasjonen vi hadde, så klarte vi å vekke opinion her. Folk, rett og slett. Lokalpolitikere og sentrale politikere, de var jo godt smurt i mange år. Det oppdaget vi jo veldig fort. Av oljelobbyen på bakrom med både håndspåleggelser og konjakk. Og med lovnader om store ringvirkninger. Men jeg tror det at også de til slutt klarte å se galskapen med å skulle innføre veldig midlertidige oljeaktiviteter i disse områdene som kunne ha gitt varige skader, ikke bare for fiskerinæringen i disse berørte områdene, men også den norske fiskerinæringen, den russiske og den europeiske. Takk. Ja, nå holdt jeg jo tale. Mitt beste minne fra folkeaksjonen, det er veldig vanskelig for meg å finne fram til, for det har vært så mye. Og jeg som fisker og som fiskerlagsmedlem, jeg følte vel på en måte at akkurat det engasjementet jeg ønsket å ta i kampen, den fikk jeg vel kanskje mer utbytte av å føre gjennom fiskerlaget og som fisker. Men jeg var jo med på ting i folkeaksjonen. Jeg var jo med på de fleste møtene. Jeg var jo lokallagsleder i folkeaksjonen her i noen år. Men det er så mye at jeg klarer liksom ikke å dra ut en enkeltepisode. Men noe som gleder meg veldig, det var spesielt engasjementet til Natur og Ungdom. De har jeg lyst til å virkelig fremheve i dette, for i dette engasjementet så fikk man jo kjennskap til mange miljøorganisasjoner, uten å nevne navn. Men det jeg opplevde med flere av disse organisasjonene, det var det at de på en måte var litt på siden. De hadde sine ting de hadde lyst til å promotere. Hvis de kunne på en måte bruke argumentene som andre hadde kommet på banen med, så var det greit. Da brukte de det. Men jeg opplevde vel at de var veldig lite inkluderende når de selv sto og promoterte seg. Unntaket her var Natur og Ungdom. Vi hadde en veldig god dialog med dem, og de forstod hva vi snakket om, vi som var fiskere. Og når jeg hørte de var i offentligheten og uttalte seg, så kjente jeg meg helt 100% igjen i det de sa. Utrolig dyktige unge mennesker som fikk en veldig stor respekt av meg. Mitt råd for de som skal nå føre kampene sine i fremtiden, relatert til å bevare natur, miljø, det som livsbetingelsene her på jorda er tuftet av og på. Det er jo å kanskje tenke seg litt om hvordan de skal argumentere. Mange ganger når jeg sitter på sidelinja og opplever interesser som argumenterer mot hverandre, så snakker de forbi hverandre. Den ene parten kan kanskje snakke om verdiskaping og arbeidsplasser, og den andre parten snakker om
klima eller miljø eller natur. Og så blir det litt sånn en sånn ulik debatt som de fleste ikke klarer helt å identifisere seg med. Man forstår ikke helt. Man må på en måte utfordre reelt, tall for tall, påstand for påstand. Hva kan vi miste av verdier, ringvirkninger, med å skulle implementere et eller annet som man vet har en negativ effekt i det miljøet det skal etableres. Ellers så kan det virke som at det blir mer en slags kall det en slags religiøs overbevisning. Og hvis ikke folk klarer å identifisere seg med de argumentene og det som engasjementet er tuftet på, så har det jo kanskje lett for heller å vekke avsky, selv om det angår folk. I denne oljekampen som raste for på det hardeste for en 10-12 år siden, så var jo et av de her argumentene til oljenæringen, det var jo det at de måtte pumpe opp mer olje og gass, for verden trengte energi, og spesielt de fattigste landene. Det var jo en rørende omtanke som vi aldri har hverken sett eller hørt om før. Og spesielt med tanke på den drifta de har i u-land i dag etter olje og gass. Og i dag har vi jo også en bekymring for mangel på energi. Og som har ført til en debatt om grønnvasking av oljeproduksjon, og et produkt som i utgangspunktet er årsak til at vi har denne energikrisen i dag. Og det er for mest av alt å opprettholde den rovdriften som den rike delen av verden har gjort for å skape de verdiene som vi har tuftet disse samfunnene på. Vi har drevet rovdrift på jorda, som i dag har medført at vi i løpet av de 7 første månedene i året, da har vi brukt opp alt det som jorda har reprodusert. Og de 5 siste månedene så driver vi rovdrift på den delen av jorda som skal reprodusere det vi kan utnytte som et overskudd. Det som ingen snakker om når det gjelder energi, det er kanskje den viktigste energien vi har, og det er maten. Og den maten, den blir forringet. Den matproduksjonen som vi er avhengige av, blir forringet av den rådriften som vi nå skal videreføre i det grønne skiftet. Vi er nødt til å tenke helt nytt. Vi er nødt til å få fokus bort ifra vekst, økonomisk vekst, og til en bærekraftig vekst som tar hensyn til en jord som er garantist for de livsbetingelsene vi har. Hvis ikke vi kan leve på denne jorda her, så nytter det ikke hvor mange oljedropper eller vindmøller vi setter opp.